fikk mensen for første gang når jeg var 13 år. Jeg måtte dra hjem fra tentamen fordi jeg fikk mensen under den. Jeg sluttet jo på taekwondo fordi jeg fikk mensen og det var hvit drakt. Og så hadde jeg noen søte snoopy-tøfler som jeg husker bare silblødde ned på. Bare herregud, hva er det som skjer? Skal jeg leve med det her resten av livet? Liksom. Jeg fikk mensen for første gang da jeg var sånn 11-12 år. Og det var egentlig en helt liksom grei opplevelse. Jeg tror jeg var veldig komfortabel. Jeg var bare sånn, ja, nå har jeg fått mensen. Da har det skjedd liksom. Jeg fikk mensen for første gang når jeg var 11. Så da var jeg ganske ung. Og det opplevdes litt sånn staselig for meg da, for jeg husker vi hadde ventet veldig lenge på det og hadde liksom full koll på hvem som fikk mensen når. Men vi snakket samtidig ikke sånn konkret om det å ha menstruasjon og blø og hva det innebar. Men når jeg tenker på det i ettertid, så tenker jeg at det må jo være noen av de rundt meg som ikke hadde det bra med sin menstruasjon. Og det snakket vi aldri om. Noen får den tidlig, andre får den sent. Noen blør mye, mens andre blør lite. Mensen er noe ca. halve den norske befolkningen vil oppleve i løpet av livet sitt. Som oftest får man mensen når man er tenåring, men det er heller ikke uvanlig å få mensen tidligere eller senere. De aller første årene man har mensen, kan den komme uregelmessig, og mange får faktisk ikke en regelmessig menstruasjon før de er i 20-årene. Mensen er rett og slett en avstøtning av livmorslimhinnen din. Denne slimhinnen bygges opp i løpet av syklusen din, slik at den skal kunne ta imot et befruktet egg. Men dersom egget ikke blir befruktet, kvitter kroppen seg med både egg og slimhinne. Og det resulterer i mensen. Som oftest blør man mest de første dagene man har mensen, men dette er selvsagt veldig individuelt. Noen kan oppleve å blø mye i en uke, andre opplever å blø lite og mye om hverandre hele mensuka, og så er det noen som har lite mensen, som kun varer i et par dager. Det er som regel sånn at man har mensen frem til man kommer i overgangsalderen. Dette kan for mange skje når de er i 50-åra, og den aller siste menstruasjonen kalles menopausen. Det at man kjenner på ubehag, litt menssmerter de første dagene, er jo nettopp at den slimhinnen som er inne i livmoren, som støtes ut når man får menstruasjon. Og i den forbindelsen så blir det jo sammentrekninger i livmoren. Det kjertelvevet og det muskelvevet som er i livmoren, det endrer seg da. Og det er det som oppleves som liksom lette menstruasjonssmerter. Det er ikke normalt å ha veldig vondt når man har mensen. Noen vil jo merke litt, kanskje ta en Paracet første dag av menstruasjon, eller en Ibux, og tenke ok, det var det jeg trengte, og bare gjøre det de pleier. Men hvis man har så vondt at man stopper opp og ikke kan gjøre det man pleier, eller kanskje må ta smertelindring, altså smertemedisiner, sånn som Paracet og Ibux hele tiden, og det ikke heller hjelper, da har man for mye vondt når man har menstruasjon. Ja, jeg tror jeg begynte å bli plaget av smerte med mensen da jeg var sånn 15-16. For da begynte jeg å merke at jeg hadde mye mer vondt da, enn venninnene mine. Jeg hadde veldig kraftige smerter allerede fra første menstruasjon. Så da skjønte jeg fort at jeg ikke hadde det som alle andre. Og mamma hadde også hatt mye av det samme selv. Det eskalerte jo en del da jeg var sånn 18-19. Det begynte plutselig å bli verre. Og så fikk jeg tilbud om en stilling som butikksjef da jeg var 19 år. Og da husker jeg at en av mine største bekymringer var typ sånn, hva skal jeg gjøre når jeg har mensen? Fordi jeg kan jo ikke være borte fra jobb hver gang jeg har mensen. Og det er masse ansvar med den jobben. Og så skulle jeg jo reise og studere, hadde et års studiepermisjon, skulle reise og studere i Barcelona og Argentina. Og så gjorde jeg en sånn hormonell bytte da, hvor jeg tok ut p-staven. Og etter det så eskalerte det veldig. Og da endte det jo opp med at jeg måtte dra hjem fra Argentina. Mamma måtte komme og hente meg, og jeg var kjempedårlig. Jeg fikk egentlig livet snudd på hodet da. Jeg oppsøkte fastlegen gjentatte ganger, og 15 år etter min første menstruasjon, så henviste endelig den nye fastlegen meg til en gynekolog, og den gynekologen kunne fortelle at det ikke var normalt å ha det sånn. Så han henviste meg videre til operasjon på sykehuset, hvor de så etter endometriose og fant det. Jeg fikk diagnosen da jeg kom hjem fra Argentina, så fikk jeg operasjonen bare 2 uker etterpå. Og da fikk jeg diagnosen ved laparoskopi på Ullevål.
La oss se litt nærmere på hva endometriose og adenomyose faktisk er. Endometriose er en sykdom der vev som ligner på livmorslimhinnen, finnes utenfor livmoren. Dette vevet skaper en irritasjon som fører til en slags betennelse, som også kalles inflammasjon i kroppen. Så mange som 1 av 10 kvinner får endometriose, og sykdommen kan også ramme transpersoner og ikke-binære. Det betyr faktisk at over 260 000 nordmenn har endometriose i dag. Typiske symptomer er blant annet store smerter når du har mensen, oppblåsthet, avføringsplager, utmattelse og smerter når du har sex. Det finnes også en rekke andre symptomer på endometriose, som for eksempel smerter ved eggløsning, smerter når du tisser, fordøyelsesproblemer, uregelmessige og kanskje kraftige blødninger når du har mensen, kroniske bekkensmerter og ufrivillig barnløshet. Noen opplever også smerter gjennom hele syklusen. Adenomyose er en tilstand hvor livmorslimhinnen, som normalt kler livmorhulen, vokser inn i muskelvegg av livmor. Denne sykdommen påvirker faktisk enda flere enn endometriose, nemlig 2 av 10 med en livmor. Over en halv million nordmenn har altså adenomyose. Mange av symptomene til adenomyose ligner veldig på symptomene til endometriose, og det er ikke uvanlig at man kan ha begge deler. Likevel er ikke adenomyose alltid like avhengig av syklus som endometriose, og derfor kan man oppleve smerter litt mer uforutsigbart. Jeg gråt på da jeg våknet opp og legen kom og sa at jeg hadde endometriose, fordi endelig liksom skjønner jeg hva det er. Jeg ble kjempeglad, for det var veldig lettende å vite at ikke alt satt i hodet, at det var en grunn til smertene mine over så mange år. Vi vet at det tar 6, 8, 10 år å få diagnosen endometriose i gjennomsnitt. Det er litt ulike grunner til det. Jeg tror at en av grunnene er nettopp det at vi har visst lite om det. Og vi har tenkt at det er greit å ha vondt når man har mensen, og man har fått beskjed om at det er greit. Og så har man på en måte ikke nådd frem i søken om hjelp. Man har kanskje ikke visst at man skal søke hjelp i det hele tatt og ikke gjort noen ting. Men uansett så er jo det aller, aller viktigste at de som opplever å ha menstruasjonssmerter, som går utover hverdagen deres, de skal få vite hva de har av behandlingsalternativer. Og hvis man virkelig har prøvd kanskje behandling, og man skal gå videre til å finne ut om det er endometriose, så er egentlig den eneste måten å finne det ut helt sikkert, er ved en liten operasjon. Det er en operasjon der man kikker inn med et kamera i navlen mens man sover. Man får full narkose, og så ser man innvendig i bekkenet etter de forandringene som endometriose gir, som kan være liksom små innvendige sånne blemmer eller små syster. Og så fjerner man de hvis man ser de, eventuelt tar prøver for å se liksom, om vi kan vise at det er endometriose. Hvis man ikke ser det, da er jeg ikke helt sikker da, med det blotte øyet. Hovedmålet med behandlingen av endometriose er egentlig å ta bort menstruasjon. Da starter man aller først gjerne med en p-pille, som man bruker hele tiden uten å ha pause hver måned, sånn som egentlig det er lagt opp til med en vanlig p-pille når man bruker det som en prevensjon for at man ikke skal bli gravid. Noen kan for eksempel få en spiral. Den kan settes inn under operasjonen, og også hos unge jenter så kan det være aktuelt. Og hos en del vil det også være behov for å bruke en p-pille eller minipille, fordi da hindrer man menstruasjonen, og ved å hindre menstruasjon så vil det også hjelpe på smertene. Men man må liksom diskutere med den fastlegen, eller helsesykepleieren eller gynekologen hva som er best alternativ. Mensen påvirker halve befolkningen vår, og endometriose er noe som igjen kan påvirke svært mange av de som får mensen. I altfor lang tid har kvinnehelse, og kanskje særlig menstruasjonsrelaterte plager, vært skambelagt og lite snakket om. Derfor er det så viktig at flere får kunnskap om endometriose og adenomyose. Det er kun når vi snakker åpent og ærlig om plager som for eksempel store menssmerter, at vi kan finne ut hva som egentlig er vanlig og hva som er uvanlig. Og det er kun gjennom åpen kommunikasjon at de som har for mye vondt kan få den hjelpen de fortjener. Det ledende symptomet, eller det man merker kanskje aller mest når man har endometriose, er smerter. Hvis man over tid har veldig vondt, så skjer det en prosess i kroppen der det sendes signaler rundt i kroppen hver eneste gang man kjenner vondt. Man blir på en måte primet på at dette gjør vondt, og når man kjenner det om og om og om igjen,
hver eneste måned, så fort man merker litt, så er det ofte at hjernen sier «Å, nå kommer det! Nå blir det vondt!» Og da vil man oppleve det som kanskje blir sånn, liksom kronisk smerte. Og hvis man opplever det over tid, så blir kroppen rett og slett litt skjør for smerte. Så det er viktig at man finner det ut tidlig, også fordi det er viktig at vi har et svar. At man vet, og mange vil ikke oppleve at det blir så ille. Men det å få i hvert fall vite at det ikke er normalt å ha veldig vondt, og kanskje god nok hjelp til at man ikke går og har vondt hver måned, det vil bedre situasjonen på mange måter. Endometriose er en kronisk sykdom, som vi dessverre ikke har noen kur for i dag. Likevel finnes det behandlingsalternativer som lar veldig mange leve gode og fullverdige liv uten store plager. Etter at jeg fikk min andre operasjon og fant litt som behandling som funker for meg, så har ting vært mye bedre. Jeg klarte å begynne å studere igjen. Jeg er snart ferdig med bachelorgraden min. De gangene jeg får ordentlig vondt, så er det å ta smertestillende. Og da er det egentlig bare å avlyse alle planer, lage varmflaske, legge seg i senga, se på en eller annen serie og prøve å gjøre det beste ut av situasjonen. Og så prøver jeg å holde på å si tenke positivt, det er så irriterende, men akseptere det og prøve å tenke, altså håndtere smerten, da. Puste seg gjennom det, tenke at det går bra. Ikke krisemaksimere og gjøre det mest mulig komfortabelt for seg selv. Jeg synes det var vanskeligst å leve med diagnosene før jeg fikk de. Men når jeg fikk diagnosene, så opplevde jeg det som en sånn slags trygghetsfølelse. Da visste jeg at hvorfor jeg hadde det sånn jeg hadde det. Da forsto jeg mer min egen kropp. Og så var det liksom veldig greit å ha en forklaring på smerten min overfor arbeidsgiver hvis jeg trengte det. Og så har jeg jo jeg vært veldig heldig. Jeg lever godt med sykdommen. Jeg har en 100% fast stilling, og så har jeg fått to barn. Til tross for at det kunne være risiko for nedsatt fertilitet, så jeg er veldig heldig, synes jeg selv. Jeg tror at det fortsatt er vanskelig å snakke om menstruasjon. At man kan få menssmerter eller kraftige blødninger, det tror jeg er helt tabubelagt. Jeg tror at vi må normalisere dette helt. Dette er jo, det er jo helt normalt å få menstruasjon. Og så må det bli like normalt at noen vil trenge hjelp, noen har spørsmål, de må ha et sted å gå for å kunne stille de spørsmålene. Det må være veldig lett tilgjengelig, og det tror jeg ikke det er. Det blir så mye bedre av å snakke om det, og jeg har også møtt så utrolig mange kule damer gjennom å snakke om det og dra på treff og møte andre da, som står i samme situasjon. Så jeg tenker at åpenhet er kjempebra. Vet guttene nok? Først og fremst så vil jeg jo si at de må tenke på at menstruasjon er noe som kommer for jenter hver eneste måned, og for noen, faktisk 1 av 10, så vil det oppleves som plagsomt. Så hvis de ser noen som, eller hører at noen har mensen og kanskje dropper et eller annet, om det er gym eller om det er andre aktiviteter, eller ja, man bare legger merke til det, så er det i hvert fall viktig at de også vet at det er veldig reelt. Endometrioseforeningen er en støtteorganisasjon for personer med endometriose og adenomyose. Og for unge, så vi vet jo at mange kan synes det er vanskelig å snakke om det her, og kanskje opplever de at ikke de får hjelp i helsevesenet. Og da må de veldig gjerne ta kontakt med oss, og så skal vi prøve å peke de i riktig retning, gi de riktig informasjon, og rett og slett være en støttende part. Da. Vi har et lavterskeltilbud i sosiale medier, hvor man kan ta kontakt med oss, og så svarer vi der. Vi har også en likepersonstjeneste man kan ta kontakt med. Det er kun når vi snakker åpent og ærlig om plager som for eksempel store menssmerter, at vi kan finne ut av hva som er vanlig og hva som er uvanlig. Og det er kun gjennom åpen kommunikasjon at de som har for mye vondt kan få den hjelpen de fortjener. Endometrioseforeningen jobber for at over 500 000 nordmenn med endometriose og adenomyose skal få et bedre liv og bedre helsehjelp. Hvis du har noen spørsmål eller trenger å snakke med oss, kan du gå inn på vår nettside, endometriose.no, eller du kan sende oss en melding på Facebook eller Instagram. Husk at mensen ikke skal gjøre så vondt at du må være hjemme fra skolen. Da er det viktig å prate med noen om plagene dine. Vi er her for deg.